Kjente meg igjen. Lenge siden. BA-kameraten. Ja.
Det er ikke meg. Det er ikke meg. Ja, det er veldig. Det som prøver å se inn i en av dem. Det ser bare helt rart ut. Ny sesong. Endelig ny sesong. Ja, spesielt. Jeg må gjøre noe innskrutt her, men jeg ser ikke noen ledninger til det. Ikke.
det var jo egentlig det jeg ville...